Å, oh, herregud, Bibelen er æsj, liksom. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Lenge siden sist, nå har det vært en stund siden jeg har lagt ut en video på kanalen min. Og i dag så tenker jeg bare at vi kjører på med en vlogg. Planen for i dag er egentlig å bare rydde og vaske i leiligheten og vaske klær. Liksom bare gjøre sånne vanlige hverdagslige ting da. Og så skal jeg på handletur og handle inn litt mat for uka her. Og så etterpå så tenker jeg å fære innom Afrostore, en sånn afrobutikk, og kjøpe nytt extensions for håret mitt, for jeg har lyst til å flette før jeg fær tilbake til Oslo, eller Røyken da, der kjæresten min bor. Fordi jeg skal bo med kjæresten min i 3 uker fra og med neste uke, så jeg tenker å liksom bare gjøre ting litt fint her før jeg drar, og så ordner håret mitt og sånn. Så skal jeg være med han resten av ferien da. Men i hvert fall, hvis du er ny til kanalen min, ta en pause, klikk abonner-knappen nedenfor, og klikk på bjella som er rett ved siden av abonner-knappen, slik at du får et varsel hver gang jeg legger ut en video på YouTube, og da går du ikke glipp på noe. Det er helt gratis. Og det, folkens, det er YOLO swag. Jeg pleier ikke å si den der i vloggen min, men jeg følte for å gjøre det i dag. I går så kom jeg hjem fra Oslo, tok flyet, og for alle dere som kjenner meg, dere vet at jeg har tidenes flyskrekk, så jeg satt liksom og krysset fingrene, det er så snill, ikke krasj. Jeg vet ikke, jeg er bare så jævlig flyskrekk, jeg er så redd for å krasje, liksom. Jeg aner ikke hva det er for noe, men det var faktisk en annen dame som hadde på en måte likedan skrekk som meg, på en måte. Hun hadde flyskrekk, hun også. Så hun begynte faktisk å skrike, og da ble jo jeg stresset, ikke sant? Fordi at hvis noen begynner å panikke, så begynner jeg å panikke, og da blir det sånn panikk, så ja, jeg ble litt redd, liksom. Men det gikk jo bra. Dere ser det her, jeg er jo i god behold, jeg lever, men ja, jeg har litt flyskrekk, og hver gang jeg reiser med familien, så pleier jeg alltid å ha med bibelen min. For dere som ikke vet det, så er jeg kristen, selv om det kanskje ikke viser så godt på meg. Det er kanskje fordi jeg ikke følger bibelen sånn til punkt og prikke, men jeg er kristen, jeg tror på noe, liksom. Så ja, jeg pleier å ha med bibelen min på flyet, liksom. Men det hadde jeg ikke denne gangen, fordi at jeg tok tog til Oslo, og så tok jeg fly tilbake. Men det gikk jo bra, herregud. Det er bare noe helt annet med å være oppe i lufta, liksom skje ned, spesielt om man har høydeskrekk. Men ja, ordnet seg. Så jeg kom hjem fra Oslo i går, som sagt, og så orket jeg egentlig ikke å pakke ut og sånn her. Jeg var så sliten, jeg kom hjem 10 eller noe sånn her, rundt der, 10-ish. Så ble jeg hentet av ekskjæresten min. Jeg vet det, ekskjæresten min, wow, ikke sant? Nei, vi er venner, det går helt fint. Ja, han hentet meg på flyplassen, og så etterpå så for vi på Mac-eren, og så kjøpte vi litt mat, og så kjørte vi litt rundt og sånn. Så kjørte han meg hjem igjen, for at jeg begynte å bli sliten. Og så bare når jeg kom hjem, så var klokka, tror jeg, 12 eller noe, rundt der i hvert fall. Så da var jeg skikkelig sliten, og orket jeg ikke å pakke ut noe. Så jeg tenker jeg kan ta dere med på det i dag. Og så har jeg en liten ting jeg har lyst til å prate om. Så for dem som har følt med på Snapchat-vloggen min, som heter Vlog Ruby, som jeg da ikke har lenger, for den har jeg slettet, så vet dere at det skjedde en hendelse mellom meg og storesøsteren min, der hun hadde tatt og så stjelt mitt nye kamera. Akkurat nå så filmer jeg på vloggkameraet mitt, men jeg fikk et nytt kamera som jeg sa i en av vloggene mine. Jeg tror jeg sa det i Oslo Vlog del 1, at jeg hadde fått et nytt kamera, og det hadde søsteren min da tatt og stjelt når jeg var hjem til typen min. Og da reagerte jeg ganske sterkt. Jeg fikk hat for det, av en eller annen grunn. Men ja, jeg hadde reagert med at jeg ringte søsteren min først, og spurte hun, hvor er kameraet mitt? Hvorfor har du tatt det? Og så responderte hun med å si at det er ikke ditt kamera, bla bla bla, så la hun på bare, før jeg fikk sagt noe mer. Og jeg var sånn, ok, hva faen? Så da sendte jeg hun melding på vanlige meldinger først, og så sendte jeg hun melding på Messenger, på DM, så å si overalt, for å si ifra til hun at det ikke er greit at du bare tar kameraet mitt. Fordi at du er sur på meg, fordi noen dager før så hadde vi pratet over telefonen, fordi jeg prøvde å bli venn med hun. Så vi har kramlet egentlig ganske lang stund nå, det er bare det at jeg ikke har lagt det ut. Men det var en hendelse, vi var på shopping for eksempel, og så hadde hun begynt å bli frekk mot meg, så dro vi på restaurant etterpå. Og så nekta jeg å prate til hun, fordi jeg orker ikke å prate til folk som er frekk mot meg. Så jeg ignorerte hun når hun prøvde å snakke til meg, fordi at jeg er sånn at når jeg er sur, så vil jeg
jeg helst ikke at du prater med meg, og da kommer jeg til å ignorere deg og ikke svare deg. Og det klarte ikke hun å håndtere, så hun tok et bord på en restaurant og kastet det på meg. Midt i restauranten, og så løp hun ut, og det var dritflaut. Og jeg måtte gå til restauranteieren og beklage, fordi at hun hadde kastet bord på meg. Og etter det så ble det litt sånn bad blood. Og det var jo liksom første uka jeg var i Oslo. Så hvis dere har sett en Oslo-vlogg del 1, så skjedde det i den uka liksom. Så vi ignorerte hverandre nesten hele turen. Og så pratet jeg litt med mamma, så var mamma sånn, ok, men dere er søsken, dere må ordne opp, dere har vokst opp med hverandre, søstre krangler, dere blir venner igjen. Så jeg sånn, ok, så da ringte jeg hun når jeg var hjem til typen min for å liksom ordne opp med hun, men så presterte hun å få det til å bli til en krangel også. Og det var etter det hun stjal kameraet mitt, etter at vi har hatt den krangelen 2 dager før. Jeg var bort og lå over til kjæresten min, og så hadde hun dratt hjem til broren min, der jeg egentlig lå da, der jeg hadde tingene mine, og stjelt kameraet mitt. Så når jeg dro hjem da, dagen etterpå, så skulle jeg jo filme en YouTube-video, og så bare ser jeg meg rundt og bare, hvor søren er kameraet mitt? Så da ringte jeg jo broren min og lurte på, ja, hvor er kameraet? Sånn, har du sett det liksom? Og da sa han at søstra mi hadde sagt at jeg hadde så mange kameraer hjem til mamma og pappa i Trondheim, og jeg trengte ikke dette kameraet her, så dette skulle hun ta. Og mind you, dette er bursdagsgaven min. Jeg har ikke så mange kameraer hjem til mamma og pappa, og uansett om jeg hadde så mange kameraer hjem til mamma og pappa, så er det fortsatt bursdagsgaven min. Du tar ikke tilbake gaver. Uansett hvor mye du har av det, du tar ikke og gir tilbake en gave du har fått i bursdagsgave. Så han er jo veldig naiv, broren min, så han hadde jo trodd på hun av en eller annen grunn, selv om det er bursdagsgaven min. Så hadde han sagt sånn, ok, så hun tok kameraet mitt. Du kan ikke ta tilbake en gave du har gitt, og han var jo ganske enig med meg. Så han var sånn, bare slapp av, jeg skal snakke med bla bla bla. Så var jeg sånn, ja, jeg har snakket med og hun nekter å gi tilbake kameraet mitt. Hun blokker meg bare. Så jeg ble jo veldig sånn, jeg ble jo veldig lei meg. Og det såret meg skikkelig liksom, for jeg var sånn, jeg hadde aldri kommet til å dratt inn på rommet hennes når hun ikke har vært hjem og stjelt en dyr gave som betyr veldig mye for hun. Det hadde aldri kommet til å skje, uansett hvor sur jeg hadde vært på hun. Jeg hadde aldri funnet meg i å bare gått på rommet hennes og stjelt hennes kamera. Hun har jo kamera selv, liksom. Hvorfor skal hun ha mitt? Det hadde aldri kommet til å skjedd. Jeg ble jo kjempelei meg. Nei! Åh! Nei! Nye jakka mi! Åh! Nei! Nei, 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 nei. Åh! Jeg har kjøpt en ny jakke. Åh! Gud, den skal jeg vaske inn nå. Ok, så vaskemaskinen var opptatt fordi vi deler vaskemaskinen med noen. Men nye skinnjakka mi. Ødelagt. Ah, typisk. Og den jakka der var dyr også. Jeg husker ikke hvor jeg var her, men i hvert fall. Long story short, husker jeg kameraet mitt. Jeg anmeldte ut til politiet. Og så la jeg ut på vloggen min og på Instagram og på Facebook at jeg ikke synes folk burde støtt musikken hennes. Jeg var så sint på hun. Fordi kameraet der bruker jeg til å gjøre min karriere på en måte, hvis dere skjønner. Min karriere er jo YouTube. Det er det jeg har lyst til å bli. Det er det jeg aimer for. Og hennes karriere er musikk og artist. Og det er det hun aimer for. Og det hun har lyst til å bli. Så jeg følte at hun på en måte tok det ifra meg når hun stjal kameraet mitt. Fordi, helt ærlig, kameraet der har mye bedre kvalitet enn hva jeg filmer med her. Og jeg var sånn, endelig har jeg bedre kvalitet. Og jeg har vært veldig glad for det. Og det her er noe jeg har på en måte ønsket kjempeleng. Og det betyr veldig mye for meg. Dere aner ikke når dere har en lidenskap. Det bare er noe som betyr veldig mye for deg. Selv om det er ganske lite. Det er et lite ting. En liten materiell på en måte, men det betyr så stort for deg, og det gjorde akkurat det kameraet deg. For jeg tenkte sånn, det her er starten på bedre YouTube-videoer, skjønner dere? Det her er starten på at jeg kan vokse mer i subscribers. Det her er starten på at folk vil se mer på meg, fordi at jeg har bedre kvalitet, og jeg følte at hun på en måte tok ifra meg liksom den lykken da ved å stjele kameraet mitt. Det er som om for eksempel at hun skulle ha fremført på en konsert da, og så hadde jeg stjelt mikrofonen hennes, og så har ikke hun hatt noen mikrofon å liksom fremføre på, og ingen hadde hørt hun. Skjønner dere? Selv om det er en sånn liten ting, det betyr veldig mye når det er en lidenskap, og det at jeg fikk masse hat fordi at jeg reagerte på den måten, synes jeg er veldig trist. Til det punktet at jeg bare til slutt bare slettet vloggen min, fordi det er hovedsakelig der jeg får alt hatet. Folk er så slemme der. For jeg hadde en liten sånn manisk
depressiv episode. Når alt det der skjedde, da fikk jeg litt sånn manisk depressiv episode. For dere som ikke vet det, så er jeg bipolar. Det som er så ekkelt der, var at folk brukte det som et skjellsord. De brukte det som det var en, liksom en sykdom da, sånn, å herregud, du er bipolar, æsj, liksom. Ja, jeg er bipolar, jeg kan ikke noe for det. Og akkurat i det øyeblikket var det ikke fordi at jeg var bipolar. Det var fordi at det var noe som såret meg. Og ved at dere gir meg hat, fordi at noe såret meg. Nei, det var helt på trynet. Det var så mye fælt. Det var at jeg var taper, jeg overreagert, er du bipolar eller? Your bipolar is really showing through right now. Som om bipolar var en sykdom, og at jeg sugde til å synge, fordi jeg sa at jeg ville bli artist. Du tonedøv, du stygg, du bla bla bla, bare masse. Jeg kom ikke på, nei, det var sikkert mer fæle ting. Og jeg bare, jeg skjønner ikke hvordan folk finner seg i å skrive sånn her. Det er som om dere vil at jeg skal ta livet mitt. Det er som om jeg føler det noen gang. At folk vil at jeg skal dø. De fleste som ser på vloggen min, dere vet jo at jeg sliter psykisk. Jeg ble jo innlagt for en måned siden. Og dere skriver sånn fordi at noe sårer meg. Fordi at det sårer meg at søsteren min stjal kameraet mitt. Så skriver dere sånne stygge ting. Jeg kunne aldri ha skrevet det til en person, aldri i livet mitt. Jeg ville heller ha drept meg selv først enn å skrive det her til noen. Det er så fælt, for dere aner ikke hva det gjør til en person ved å skrive så mye hatelige ting. Og det er hver dag! Hver eneste dag så får jeg det der. Og det er sånn, jeg orker ikke noe mer. Jeg orker ikke, det er derfor jeg slettet vloggen. For jeg orker ikke noe mer, fordi dere tåler ikke at jeg gjør det jeg liker å gjøre. Dere gir meg hat fordi jeg liker å vlogge. Og så etterpå så sender dere meg meldinger. Hei, har du slettet vloggen? Ja, jeg slettet vloggen fordi dere er fucking slem, liksom. Det er noen ganger som jeg tenker sånn, folk vil virkelig at jeg skal dø. Fordi hadde dere ville at jeg skulle leve, så hadde ingen skrevet det tingene der. Jeg fikk hat for å være lei meg over noe som betydde masse for meg. Til det punktet at jeg måtte slette vloggen min. Fordi jeg klarte ikke så mye hatkommentarer noe mer. Det sier mer om mine seere enn hva det sier om meg. At jeg ikke kan være lei meg en gang uten å få hatkommentarer. Så ja, vloggen min er slettet. Og det er deres feil at dere har gjort det sånn. Fordi jeg kunne gjerne ha vlogget. Jeg synes det er så uvant, for jeg har vlogget i 2-3 år nå. Jeg synes det er så uvant å ikke snakke til et publikum, hvis dere kjenner det på Snapchat. Så jeg har en preview story med 7 personer på, som jeg snakker til, liksom. Det er så uvant for meg å ikke prate på en vlogg. Men ja, jeg tror aldri jeg kommer til å starte en vlogg igjen. Jeg tror kanskje at jeg kommer til senere i fremtiden å ha en, på en måte, Snapchat for mine subscribers. For eksempel sånn som Amalie Olsen da. Bare ha en Snapchat der jeg liksom legger ut casually hva jeg gjør om dagene, men liksom ikke en vlogg. Oi! Jeg trodde jeg hadde mistet den her. Alle pleier å mobbe meg for at jeg bruker spenol av en annen grunn. Jeg skjønner ikke hvorfor folk mobber meg for det. Jeg synes spenol er den beste fuktighetskremen ever. Jeg brukte siden forever, liksom. Men ja, jeg har pratet ganske mye nå, og ryddet ganske lite. Så jeg tenker egentlig bare å sette på litt musikk, og så rydde litt. Har jeg ryddet bort de fleste tingene som lå på gulvet her i stad. Så jeg er ganske fornøyd med det. Et spørsmål jeg har fått fra veldig mange av mine seere, både på vloggen, Instagram, YouTube, er om jeg kunne ha en house tour. Jeg husker jeg sa at når jeg fikk meg seng, som vi enda ikke har fått oss, så skulle jeg ha en house tour. Ja, som sagt, enda ikke fått en seng, og det er ikke så mye vits å få en seng nå, fordi at det var sånn, jeg vet ikke, under, i hvert fall, ja, langt under en måned, ikke langt under en måned, men under en måned da, til at vi er nødt til å flytte ut herfra, så det er ikke noe vits å skaffe seng nå. Jeg har faktisk overlevd på sofaen, folkens. Jeg har overlevd på sofaen der i 4 måneder. Yikes! Ok,
Anyways, jeg lovte dere at jeg skulle ha en house tour når jeg fikk seng. Det ble ikke noe seng, så jeg tenker bare å ha en house tour nå mens jeg rydder. Det er rotet her, så don't mind that, ok? Det er rotet her, men jeg driver å rydde, det blir finere. Så jeg kan starte utenifra. Her er leiligheten utenifra, og så har vi to ytterdører. Det rareste er at vi har enda en ytterdør. Her sånn, vi har liksom tre steder vi kan gå inn, som er litt rart. Når vi kommer inn her, så kommer vi rett inn til spisestua. Og det bordet her fikk vi med på kjøpet, stolene og bordet her. Og det var et annet bilde her før, men dem som leide ut oss, dem ville ha det med. Så jeg hang opp et bilde som søsteren min har malt. Og så her sånn, så har vi liksom en benk. Og det går faktisk an å åpne benken her, nå må jeg bare flytte litt ting her. Jeg trenger ikke å vise dere alt som er under her, men jeg må bare vise dere at det går an å åpne den. Det går an å... oi. Det går an å løfte litt på den. Og så pleier vi bare å ha litt sånn småting oppe her da, når det er ryddig. Og gulvet er laget av stein. Det er både dumt og bra. Det er bra fordi at det er enkelt å tørke opp, og det ser ikke så, det ser ikke så skittent ut, liksom. Selv om det er skittent, så ser det ikke så skittent ut, hvis dere skjønner. Men det er dårlig i form av at folk glemmer å ta av seg skoen. Jeg er en av dem, jeg er folk, men andre folk også glemmer å ta av seg skoen. Så det er mange som bare går inn med sko, for de tror at, å, det er stein. Her kan man bare gå inn med sko. Som man ikke kan, Serene, hun jeg bor med, er veldig streng med meg på det. Så hun pleier å si fra når jeg glemmer meg. Og jeg pleier å si fra til andre folk når de glemmer seg. Vi kan jo gå til kjøkkenet. Her har vi bare sånn et lite skap der vi bare, jeg aner ikke, vi bare stapper random ting inni. Og så kjøleskapet, den er ganske tom at the moment. Fordi at ingen har vært hjem på en stund. Og hvor gross er ikke det der? Serene har laget smoothie for jeg aner ikke flere uker siden, og hun har enda ikke vasket opp smoothie-greia si, så det tenker jeg at hun skal få lov til å gjøre selv, det gidder ikke jeg for hun. Det ser ganske tomt ut her, jeg tenker å kjøpe litt mat etterpå, så det blir fylt opp. Det blir fylt opp. Så har vi kjøkkenet. Sånn her ser da kjøkkenet ut. Og så før vi går opp, så må jeg vise dere stua. Så her er da stue, aka rommet mitt på en måte, ish. Eller aka senga mi da. Så her er stua, beklager at det er så rotet. Det har ikke vært noe stress med å ligge på sofaen. Fordi sofaen der er så god. Det er seriøst den beste sofaen jeg har vært borti i hele mitt liv. Den er så god liksom. Jeg har nesten litt lyst til å ha den med meg. Fordi vi fikk med den på kjøpet også. Så jeg har nesten litt lyst til å ha med meg den sofaen der. Men jeg lurer på hvor jeg skal ha det hen, for jeg har ikke plass. Og så her hang det et bilde som søsteren min hadde malt. Men det er klart Serena å tråkke på når vi skulle henge opp sånn happy birthday. Når jeg skulle ha bursdag, eller feire bursdagen min. Og så lå jeg maleriet der eller noe sånt, eller der eller noe sånt. Så klart Serena å tråkke på det, så nå er det bildet ødelagt. Så nå har vi ikke noe bilde der. Jeg er litt sint på søsteren min uansett, så jeg bryr meg ikke egentlig. Og så har vi liksom sånn, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, en sånn liten luke. Jeg vet ikke, vindu. Og så det her, safen her, og det er penger. Der fikk vi med på kjøpet. Så her er egentlig inngangen da, men vi gidder ikke å gå hele veien rundt. Jeg tror ikke vi har brukt den inngangen der engang. Så har vi speil her, og så går vi ut her. Og så har vi et felles bad som vi deler med en person til. Og sånn ser det da ut. Det var et helt vanlig bad som vi deler med en person til. Og så kan vi bevege oss mot toppetasjen. Det er en sånn liten spiraltrapp. Vi har ikke noe klesenger, så jeg pleier bare å henge bløte klær på liksom trappa, egentlig. Lett og slett. Så først skal jeg vise dere klesskapet. Og vi har et walk-in closet. Så har vi spill her. Følg alt jeg må gjøre sånn peace-tegn i spillet. Jeg aner ikke hvorfor. Så går vi over brua. Så kommer vi til soverommet. Og her pleier Serena å sove. Og her er sminkebordet mitt som er litt shit. Akkurat nå, jeg skal vaske og ordne etterpå. Og så har vi klesskap, det der er Serene sitt, det der er mitt. Så ja, liksom, men det er hele leiligheten faktisk. Nå er det ikke noe mer å vise dere. Så nå har dere fått det som dere ville, nå har dere sett leiligheten når jeg hadde en leilighetstour faktisk. Så jeg tenker egentlig bare å må sette i gang og rydde mer. Klokka er 12:52, og jeg tenker at jeg rydder en times tid til, og så må jeg på mathandel.
Lay me down behind the moon. Tell me you'll be on real soon. I don't wanna wait no more. Ok, folkens. Nå klokka 13.57. Det en stund siden jeg har vlogget nå. Og på den tiden så har jeg ikke gjort så veldig mye. Jeg rydda sminkebordet mitt. Det har jeg gjort i hvert fall. Og så ble jeg litt opptatt med mobilen min. Fordi at jeg hadde lyst til å legge ut noen klær på Thais. Så jeg ble litt opptatt med mobilen, så jeg fikk egentlig ikke gjort så veldig mye. Og det er sånn som skjer når man mobilavhengig. Så ja, jeg fikk ikke gjort så veldig mye, men jeg fikk i hvert fall rydda sminkebordet mitt, som bra da. Anyways, jeg har lagt ut veldig mye på Thais. Så når jeg først i gang og prater om Thais, så har jeg lagt ut veldig mye fint der nå. Selv blant annet denne leopardblusen, som jeg var veldig obsessed med før. Jeg brukte den hele tiden, men nå har den faktisk ligget i skapet mitt i flere måneder. Jeg har ikke engang sett på den. En ting jeg kan beskrive klærne her sånn, jeg er lei av dem. Selv om jeg synes det er fint, så har jeg gått med det så mye at nå er jeg bare lei og vil ha det bort og kjøpe meg nye klær. Og så har jeg denne Reflex 2-piece sette, som jeg har kjøpt fra Shein. Og så den nye kjolen min, som jeg har kjøpt i Oslo. Selv jeg, fordi at jeg blir fort lei av ting, ikke sant? Så jeg selger veldig mye nye ting. Så ja, hvis du har lyst på noen av mine klær i kleskapet mitt, så heter jeg Ruby Hammervoll på Thais da. Nå har det gått et lite 10 minutter, kanskje, siden jeg vlogget sist. Og jeg har rydda bittelitt mer, og bretta litt sengetrekk og sånne her type ting. Så nå skal jeg ut på butikken, og så skal jeg handle inn mat for uka her. Jeg tenker at jeg bare handler inn litt sånn lett mat, hvis dere skjønner. Så jeg tenker ikke å handle inn så mye mat, for jeg trenger ikke så mye mat. Så nudler, taco, rundstykker, litt pålegg kanskje, og jus. Så tror jeg er good to go for uka her. Og så skal jeg innom en afroshop, ja. Og så skal jeg kjøpe hår da. Så tenker jeg flett håret mitt i løpet av uka her. Tenker kanskje helga eller noe. Så ja, nå drar vi. Så de hadde ikke taco-løsene som jeg letet etter her, så jeg vet ikke hva jeg skal ta. Ok, så jeg kommer kjapt tur tilbake til leiligheten for å legge fra meg varene jeg kjøpt på Rema, fordi jeg orket egentlig ikke for å gå med det rundt i byen når jeg skal kjøpe meg hår og sånn. Jeg kan bare vise dere kjapt hva jeg har kjøpt før jeg drar ut igjen. Så jeg kjøpt rundstykker, og så kjøpte jeg scampi. Så kjøpte jeg kyllingkjøttdeig, så kjøpte jeg rømme, spicy mix for tacos, spicy mix for fajitas, så kjøpte jeg tacosaus, norvegiaost, pakke med lefsa, så kjøpte jeg denne her salatposen. Ja, jeg skal i hvert fall ut nå kjapt og bare kjøpe smør og hår. Soon after. You're mad, I'm back. Big man, haha! Cut the cameras. Dead end. Anyways, så jeg tilbake. Klokka 15.33. Kan jeg vise dere mitt lille innkjøp. Ok, så jeg kjøpt to Expressions-pakker med hår. Det da extensions. Og så, som jeg sa i sted, så skulle jeg kjøpt smør. Det gjorde jeg. Og så hadde jeg lyst på saft, så jeg kjøpt husholdningssaft da. Så ja, jeg brukte bare 20 kroner over budsjettet i dag, folkens. Tenk det. Jeg klarte å holde meg faktisk ikke til budsjettet. Så akkurat nå så begynner jeg å bli sulten. Jeg har ikke spist i hele dag. Jeg har ikke spist noe, liksom. Altså, Eske, jeg skal fiske kakene mine nå! Tja, anyway, så... Jeg har ikke spist i dag, så jeg tenker faktisk jeg skal lage meg litt middag, fordi klokka 4 snart, liksom. Forresten liker dere sånne her vlogger, egentlig, der jeg bare gjør sånne helt hverdagslige ting. Og bare liksom, I don't know, snakke med dere, svare på spørsmål. Oh shit, jeg glemte å ha igjen saft da. Men ja, as I was saying, liker dere at jeg vlogger, liksom har sånne helt hverdagslige vlogger, der jeg på en måte svarer på spørsmål, sånn Q&A-vlog-style. Litt sånn som Sofie Elise gjør, og bare liksom gjør helt normale ting da, og vlogger det. Så hvis dere gjør det, gjerne fortell meg det. Gjerne skriv det i kommentarfeltet nedenfor, eller send meg en melding på Instagram, eller noe sånt. Thank you.
ferdig med å spise og rydde opp etter meg. Og jeg er så stappa mett. Det ble litt kaldt til meg igjen, så jeg tok på meg en genser. Jeg føler at liksom været i Norge bare bytte sånn. Sånn i stad var det kaldt, liksom i morges, og så ble det varmt, og så bytte jeg, og så ble det kaldt, så måtte jeg bytte tilbake til genser igjen. Så jeg bare gitt opp helt. Nå er jeg i sofaen, og jeg tenker å jobbe litt med YouTube-kanalen min. Jeg tenker å starte å redigere vloggen her, faktisk, sånn at den kommer ut så fort som mulig. Så jeg skal bare jobbe litt med YouTube-kanalen min, redigere vlogg. Så jeg tenker at vi kan avslutte vloggen her nå. Jeg synes det har vært en veldig fin dag i dag. Jeg har vært veldig produktiv. Jeg har gjort det jeg skal gjøre. Og jeg er så stolt over meg selv at jeg faktisk har klart å være produktiv. Og ikke bare endt opp med å ligge på sofaen hele dagen på telefonen min. Så klapp på skuldra til meg. Men ja, hvis du likte videoen her, ikke glem å like og abonner nedenfor. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!